Jeg heter Vilde, og i dag skal jeg vise deg hvordan du kan lage din egen intervallklokke. Her er utstyret du trenger for å lage intervallklokka. Svettebånd, mikrobit, ledninger og loddutstyr, nål, tråd og saks, 2 AA-batterier eller et 3 volts knappcellebatteri, veroboard, motstand, transistor, vibrerende motor. For å lage dette programmet må vi bruke både forløke og gjentavistrøke. Begge dem er veldig nyttige når vi vil at ting skal skje flere ganger. Men man må være litt forsiktig når man bruker løkke på mikrobiten, fordi hvis ikke så kan man risikere at den setter seg fast inni løkka. Det problemet kan illustreres med å lage en gjentavisblokk med bare uttrykket sand inni. Inni her kan den vise et hjerte. Da vil mikrobiten hele tiden vise et hjerte. Men hvis vi vil at den skal gjøre noe annet når vi trykker på knapp A, den kan da for eksempel vise en tekst, så vil simulatoren fungere akkurat som man forventer. Den vil vise et hjerte helt frem til vi trykker knapp A, da vil den vise teksten hello, og så vil den gå tilbake til å vise et hjerte. Men simulatoren er bare en etterligning av mikrobiten, og den faktiske mikrobiten kan oppføre seg litt annerledes i virkeligheten. Så hvis man bruker denne koden på mikrobiten, så vil den bare vise et hjerte hele tiden, og den vil ikke reagere når vi trykker knapper. Det problemet kan man løse med å legge inn en liten pause. Da vil denne blokka kunne avbryte det her, Og dermed fungerer koden på mikrobiten også. Vi kan la programmet starte når vi trykker på knapp A. For å holde styr på tida så lager vi en variabel som vi kaller sekunder igjen, som inneholder hvor mange sekunder det er til intervallet vi er i nå er ferdig. Først vil vi at mikrobiten skal telle i 4 minutter, som er det samme som 240 sekunder. Da setter vi variabelen sekunder igjen til 240 og lager en gjenta-hvis-blokk som går så lenge sekunder igjen er større enn 0. Inni her legger vi inn en pause på 1 sekund før vi minker sekunder igjen med 1. 1000 millisekunder er det samme som 1 sekund. Det er viktig å huske å endre denne variabelen, for hvis ikke så kommer vi til å være inne i denne blokka for alltid. Deretter vil vi at den skal telle i 3 minutter, som er det samme som 180 sekunder. Det kan vi gjøre på samme måte som på 4-minuttersintervallet, bare at vi setter sekunder igjen til 180 i stedet for 240 før nedtellingsløkka. Dette vil vi at skal skje 4 ganger. Vi kan kopiere disse blokkene inn 3 ganger til, på denne måten. Det vil fungere helt fint, men koden vår blir rotet og uoversiktlig. Det vi heller kan gjøre er å putte disse blokkene inn i en gjenta antall ganger-blokk. Det fungerer på den akkurat samme måten, men koden blir mye kortere og lettere å lese. Nå har vi laget timerdelen av intervallklokka. Deretter må vi bestemme oss for hvordan vi vil den skal vise oss hvor langt i et intervall vi er kommet, og når et intervall er ferdig. Den kan for eksempel bruke skjermen til å blinke, eller om du har en høyttaler kan den lage lyd, eller som vi skal gjøre nå, den kan starte en vibrerende motor. Vi kobler den vibrerende motoren på pinne 0 og gir et signal til denne pinnen når et intervall er ferdig, og skrur sånn på motoren. Vi kan la motoren være på i 1 sekund. Det gjør vi både etter 4-minuttersintervallet og etter 3-minuttersintervallet. Når vi er helt ferdig med hele økta, så kan vi la den vibrere 3 ganger. Den kommer til å vibrere 1 gang siden den nettopp blir ferdig med det siste 3-minuttersintervallet. Og dermed trenger vi bare å få den til å vibrere 2 ganger til når den er helt ferdig. Mikrobiten bruker for lang tid på å vise tosifret tall på skjermen til at vi kan la den vise hele nedtellingen. Men vi kan la den telle ned de 9 siste sekundene av et intervall. Det gjør vi med å legge inn en hvis-blokk i hvert intervall som sjekker om sekunder igjen-variabelen er mindre enn 10, og hvis den er det, så viser den sekunder igjen på skjermen. Men det hadde jo også vært greit å vite hvor langt i et intervall man er kommet før man nesten er ferdig. Vi legger inn en ellers-del til hvis-blokka. De blokkene som legges inn her blir bare kjørt hvis sekunder igjen ikke er mindre enn 10. I skjermpakken finnes det en blokk som plotter en slags graf. Den blokka fungerer sånn at den viser vertikale stolper som representerer hvor stor det første tallet er i forhold til det andre tallet. Sånn her blir skjermen til mikrobiten å være når programmet kjøres.
Da er intervallklokka ferdig. Nå må vi finne ut hvordan vi skal sette sammen de forskjellige delene for å få intervallklokka til å fungere. Det er bare 3 volt-spinnen på mikrobiten som kan drive motoren, men den pinnen kan vi ikke kontrollere. Derfor bruker vi en transistor. En transistor er en elektrisk bryter. Da kan vi kontrollere om motoren er av eller på via pinne 0, fordi pinne 0 da skrur bryteren av eller på. Vi har en motstand mellom mikrobiten og transistoren for å beskytte transistoren. I tillegg må vi koble motoren på. Motstanden kan kobles på pinne 0 og det midterste beinet på transistoren. Motoren kobles på 3 volt-spinnen og det venstre beinet til transistoren. Det høyre beinet av transistoren kobles på mikrobitens jordpinne. På et breadboard vil det sett sånn her ut. Veroboard fungerer helt likt som breadboard, bare at man må lodde ledningen fast. Den røde ledningen går til mikrobiten sin 3 volts-pinne. Den gule går til pinne 0, og den svarte går til ground eller jord på mikrobiten. Bruk tegninger til å se hva som skal være på samme kolonne. Det er ikke så nøye hvordan rad ting er på, men kolonnene må være rett. Det er lurt å sjekke at ting fungerer underveis mens man jobber med det. Da blir feilsøkinga lettere, og man slipper å gjøre det like masse på nytt. Man kan dekke elektronikken med teip for å beskytte den mot fukt, og det vil også gjøre at det er mindre sjanse for at ting løsner når vi jobber med det. Jeg klipper ett hull til ledsene på mikrobiten, og et større hull på siden for å putte tingene lett inn og ut av svettebåndet. Det er lurt å sy kantene sånn at stoffet ikke rakner. Da er det bare å putte elektronikken inn i og sy igjen, og så er intervallklokka ferdig. Takk for at du så på!